den store låta. Det store kameraet kan. Tiden går så jävla fort. Siste låta fra ETX 17 er nå gjort. Vi sa vi har kommet for å bli, men nå sier vi snart Benny Vidi Vici. Ut i bransjen, prøv å tjene spenn, og aldri fucking skrive refleksjonsnotat igjen. Litt nervøs? Ja, det kan antas. Men i det minste blir det ikke mer canvas. Så! La meg erklære min hensikt. Orker ikke mer mas. Soror sier vent litt og tenk litt. Har vi egentlig noe fremtid i denne bransjen her? Men festen gjør vi fremskritt. Og bak så er det neste. Faen, klarer vi det? Spør nok de fleste. Og snart er det vår som regi uten teknisk. Hvordan skal dette gå? Ha det, ha det. Nå skal vi ut og nave, nave. Vi har ikke noen planer, planer. Hvordan skal dette gå, dette gå? Ha det, ha det. Nå skal vi ut og nave, nave. Vi har ikke noen planer, planer. Hvordan skal dette gå, dette gå? I fjor slapp det litt billig unna vel. Vi dissa bare lærerne, de skjønte det ikke selv. I år har vi så lite tid, har konstant panikk. Trenger ny hjelp, gjør som de to på regi og stikk. For vi har nok å gjøre, de ga oss 3 produksjoner på et semester, de er helt på kjøret. 3 millioner på en buss, skytt lenger i tagets bil. Like ubrukelig som en russerslitte skrevet av regi. Apropos ubrukelig, shoutout til 3. klasse ledelse, pikk! Ja, vi gidder ikke mer, kan du ikke se. Vi har slitt og skrek i hjel, så hva fucking skjer? Innisk inne, ja, vi kommer til å samle det. TVF, vi kommer alltid til å rappe det. ETX 17, ja, vi legger det ned. Og Håkon har mekket TVF, vil bare vente og se. Ha det, ha det. Nå skal vi ut og nave, nave. Vi har ikke noen planer, planer. Hvordan skal dette gå, dette gå? Ha det, ha det. Nå skal vi ut og nave, nave. Vi har ikke noen planer, planer. Hvordan skal dette gå, dette gå? TVF, vi beklager. Vi vet vi klager en del. Vi er også takknemlig. Takk for oss, vi skal reise av sted. Ha det, ha det. Nå skal vi ut og nave, nave. Vi har ikke noen planer, planer. Hvordan skal dette gå, dette gå? Ha det, ha det. Nå skal vi ut og nave, nave.